Viscal snakkolit om regression. Regression, det blir ikke big for det blir ikke big først for tidsserie. Først, det blir brukt per Newton, sier fordi ideen var han en on a un scientifique, on a une curve, mais flere dot. Où on vit à curve qui passe accurate in melom et le dot. So, on provolete va vieter best fit ligne. So, vi kan show lit sun. Via en formel, ok? Som passabelt til etterspørsel. Så via en linje, faktisk. Som passabelt til etterspørsel. Så vi kan se, for eksempel, at prognos, det gjennomsnitt, plus etterspørsel i dag, plus sesong, plus tilgjengelig. Så der har vi en formula. Vi kan kanskje bygge på den additive formula. Der har vi en multiplikativ formula. Ok? Så sesong kan være plus 1,2, det må være at plus 20% enn vanligvis. Det kan være en ting. Good point of day, det er at formulen kjent. Ja, du har skrivet en formulær, du ser at prognos, det gjennomsnitt, plus etterspørsel, plus sesong, plus noise. Ja, som sagt, regression kalles også linje med tilplassing, linje of best fit. Så vi kan tro at vi for å tenke i hodet. Du har der en linje med tidspunkt, der du en linje med etterspørsel, og du har flere point, etterspørsel 1, etterspørsel 2, etterspørsel 3, etterspørsel, og så videre. Og da du kan ha en linje som tilpasser best all information. Ja. Så, det er som vi kan se, der du har en rett linje. Som start til mu og gå med retsen. Men du kan også bygge en linje som ikke linjær, der du kan ha en ting som alt ulinjær. Vi skal se på en eksempel i en renak med Excel. Jeg synes at det blir bra å gjøre det in live, slik at dere kan stille spørsmål, fordi det blir mest sannsynlig mye spørsmål, og det blir også mye eksempel på de tre forskjellige glittene vi så. Glittene gjennomsnitt, vektet glittene gjennomsnitt, og eksponensiell gjennomsnitt. Og der vi skal ta også litt tid for å gå på regresjon, og se hvordan det fungerer på Excel. Det er veldig enkelt i Excel. Så, som sagt, vi tok av trend. Jeg skal forklare på eksempel og på stedet hvordan vi tok av sesong. Og da, vi må vite hvor mye tar vi feil. Ok? Så vi har en produsent av feil. Den er alltid feil, alltid feil. Så hvor mye tar vi feil? Det er to ulike måter å vite hvor mye vi bommer. En som heter min forecast error. Så der, det er enkelt. Du tar din prognose,
ou du chaud pour forcément d'une prognose ou actuel et prochain. Ok? Enkelt. Ou du genom snitt av det. Och där, vis en gång du var upp, du var väldigt optimistisk. En gång ett upp, du var pessimist. Och så vidare. Och på genomsnitt, du var nära zero. Det betyder att, okej, en gång du var fine, en gång du var... En gång du var fort positiv, fort négatif. Så, ja... Vis du chaque pot et les builds de Google Guide. Mais, par exemple, vis du ta un min forecast, du as alti pessimiste, menerat, fashion a alti négative, da du can yot a, ok, de conchon one systematic file, i samuretin, systematic, ya systematic négatif, ya systematic, mais un MFE somar négatif, négorique. Oh, bon, moi, ça, si de vis, tu as alti en positif, de manière à tu as alti en pronosen, sommaire supérieur til actuel et test prochain. So, de gor ikke eloche. So, der den veldig information. Den mål, du har en god prognose om FFE er veldig nær null. Ok, der du sais at vis du er de manière à vis gjennomsnittlig du er nul MFE de manière à noise mener ingenting. Der ikke noe informasjon lenger i noise. So, der det important. Men etterpå, du sier, ok, jeg prøver to modeller, to formulen, og jeg har to MFE som er veldig nær null. Ok, det mener at ja, file er cirka null, så vi har ingen systematisk file. Så hvilken jeg skal velge? Og da du ser på min absolute deviation. Så da det er samme ting, men du ser på absolute avvik. Så du har en forskjell, og du tar absolute. Så ideen at hvis største spørsmål er hvor bort du fra aktualitetsspørsmål? Ok? Så den første det en informasjon om din modell, din formulen riktig eller ikke. Ok? Og den MFE må være lik 0. Det målet å ha en MFE som er null. Men etterpå, hvis du har gjort feil, og du har to modell, og du vil sammenlegge to modell, du må se på MAD. Eksempel, du har pronos, og du tok feil den første dag minus 2, og den andre dag plus 2. Gjennomsnitt, MFE, du har 0. Ok. Det er formule 1. Formule 2. Du tok feil 4 på den første dag, og minus 4 på den andre dag. Du har også en MFE av 0. Men du forstår, det er veldig enkelt, at første modell er bedre, fordi du tok feil, veldig små feil, to ganger. Ok? Så da hvis du regner på MAD, på den første modellen, det blir 4. Ja. Det blir 2. 4 deler i 2. Men på den andre, du skal få 4. Ok? Så den ideen er å ha en gjennomsnitt av feil. Uten hvis du gjør en gang på denne medfød, det er viktig at du gjør en gang feil på en positiv måte, en gang feil på en negativ måte. Slik at vi har feilet er nesten litt til null. Ok? Men der ideen er bare å se at hvor mye du tok feil hver gang. Ok? Jeg skal uansett prøve å forklare det i detalj på forrige
På neste gang jeg blir på sted. Ok, så den spørsmålet er min méthode riktig? Som sagt, den skulle være rundt null. Vi er på hver gang etter spørsmål og vår prognose. Så hvis det er fortsatt ingen informasjon i der, den blir ikke lik til null. Ok? Hvis MFE er en stor forskjell med 0, det mener at det er fortsatt en trend inn i data. Ok? Ok. Bare repetisjon, vi skal prøve å forklare litt mer inn i det. Min nesten samme formula, der vi snakker om absolute. Så det ligner på MFE, det ser veldig slik. Men vi bruker absolu verdier der og der. Ja, så ja, i det at den er bruk for å begre hvor mye ekstra kapasitet vi trenger for å fange opp tilfellige variasjon. Der det regner hvor mye ekstra kapasitet vi har, hvor mye bort vi har fra prognosen. Ja, ekstra kapasitet er en form av ekstra legger, eller pollution kapasitet. Så der, på en måte, hvis vi tok feil på en positiv måte, det mener at hvis vi har en mat som er veldig stor, vi vet at vi skal av og til problemer med kapasitet. Det mener at vi gjør stor feil. Ok, så hvis du en stor feil på positiv måte, en stor feil på negativ måte, men jeg har uansett to stor feil. Så den er den viktigste ting for å vite at, ok, hvis vi har veldig overkapasitet på en måte, og på den, etterpå vi skal ikke fylle opp det spørsmålet, der har vi et problem. Til slutt, oppgave fra rådboka 1, 2, 7, side 41, 43, så det kan bli, gjør den gamle boka, så det er mulig at det blir en annen ting. Så hvis du har en spørsmål om oppgaver, bare si ifra.